Velkommen til musikalen Årstidene. Nå blir det vinter. Jeg kommer leke med moro. Thank you.
blir det varmt og varmt for oss i Afrika. Köpa snön. Köpa den fina snön på snön och kom så springer jag hem och visar den till mamma. Thank you.
Hver vinter flyr jeg til Sydens varme land.
samma datum som överför kommer tillbaka till Norge. Ägarna gick om morgon för att finna nya blad om hösten mästare dig. Ett nytt vatten kvar dag. Eget pinsvin. Ägar på solmärk. Den som är ut och sömn. Längst där alla dyra. En fäck inte frukt. En småkryp. Ägar en grävling ägg. Söv till majtenbacken, våknar av våren, för det är det bästa jag vet. Ägget och påsk och badar. Det är vår tänk. Arbeidere. Det är dronningar som roper oss om att tillbaka till arbetet. Skulle inte det strejka? Det får bli ett barnbörd. Dronningar roper på oss om att komma. Börja arbeta lite här allt med till köpen. Men får göra en vara nere mig här. Om jag hjälper till så går det fort. Vi som bor i skogen, var skulle vi protestera på? Ser jo vi som bor her, hva dere har glemt i vårt hjem. Plastikkbokser, blikkbokser, tyggegummi, papir, bilett, nylonsekk, hekkesaks og all slags rass, kjøleskapet, termostat, gamle leker, sure rekker, søppel, for mye søppel, er gjeng glemt i skogen vår. Som bor i skogen, nå streiker vi og sier fra, at dere som forsøkler, kan bare herfra dra, og ikke kom tilbake, før du etter leiren er. Vi har fått nok av søppen, nå roper vi er stopp. Plastikkbokser, blikkbokser, tyggegummi, papir, bildekk, nylonsekk, hekkesaks og aksaskaks, kjøleskap med termostat, gamle leker, sure reker, søppel, for mye søppel, er gjengen til skogen vår. Starter historien vår. Den starter med begynnelsen, som var et lite egg. Egget lå helt stille uten en tanke. Så var tiden inne.
en forandring. Lägg dig till och sov.
Thank you.
Det er helt flott. Nå lurer du vel på hva vi for noen små virus. Vi små virus, skrekkelige virus, plagsomme virus. Virus, vi små virus, skrekkelige virus, plagsomme virus. Jeg har fått kjølet. Det mange som Kanskje det noe smittsomt? Best at du prøver å legge det. Jasså, dere her og luske? Vet vi dere ligger vaktmesteren i kroppen? Du varm. Når jeg må kjempe mot bakterier og virus, da får kroppen feber, men Martin blir snart frisk igjen. Thank you.